en sti, la oss la i snø. Alt er så digert og vi er så små. Overtok gamler og så litt på skrå. For lille meg blir det langt å gå. Under livs, slett ikke trygt. Anstrømt og dristig, vi burde ha likt. Sjå alt det flotte som spirer og grå. Og jeg skal spille Felix i Felix Fantastiske Orkester. Og jeg har i dag fått møte komponist Julian Berntzen, som har skrevet en musikk som jeg har fått høre litt av. Jeg er Julian, som jeg har fått høre litt av fra sånn studioopptak. Og jeg må si helt med hånda på hjertet at det er veldig, veldig spennende musikk. Det er nesten sånn musikk som jeg nesten ikke har hørt før, og i hvert fall ikke i en barne- og familieforestilling. Det er alt fra komplisert, vanskelig sånn sangting, masse korpartier, ting som flettes inn i hverandre, til de små, enkle, fine ballader og mer rolige ting. Og høydramatisk musikk når for eksempel Etterkoppen dukker opp. Da er vi helt i filmland. Da er det Armageddon. Det er veldig, veldig tøft. Det kan jeg prøve. Vi er på vei til et eventyr. Ja, fantastisk. Yes! Jeg er Julian Berntzen. Jeg har skrevet musikken til Felix Fantastiske Orkester. Jeg har fått fordype meg i insektmusikk i flere år. Jeg har jobbet litt i bolka med det, rett og slett, for det er litt tungt å bare være i insektsland. Så jeg har gjort andre ting også, men jeg har vendt tilbake til Felix-prosjektet i lange tider. Jeg har hatt det fantastisk gøy med å skrive musikk til universet. Morten Norsen har skrevet supert manus. I manuset så får vi en fortelling om marihøna Felix, som er født og oppvokst i en maurtue. Og han tenker ikke noe at det er noe spesielt, helt til han plutselig en dag blir kastet på døra, kastet ut av tua, av en illsint dronningmaur, som mener at han har brakt ulykke til denne maurtua. Han kastes ut og er helt alene. Han har på en måte alltid vært litt annerledes da, uten at han kanskje helt har tenkt over det. Men der ute så, i den ville naturen, han er jo bitte liten Felix, og hvert grasstrå blir helt enormt, noe vi også vil se i scenografien, svære grasstrå. Og der møter han først og fremst to venner, som han danner da dette fantastiske orkestret sammen med. Og i dette fellesskapet, i den musikken, så oppstår det da et vennskap, som hjelper dem på deres reise ut blant farer og fiender.